Så det som vi skal se på sammen i denne presentasjonen uttrykket menneskesønnen. Hva betyr dette? Og som sagt så dette et uttrykk som Jesus bruker veldig ofte til å beskrive seg selv. Men det ikke bare at Jesus har funnet på dette her, for det faktisk et uttrykk som man finner i den gamle testament. Og det interessant å la merke til hvordan uttrykket menneskesønnen brukt i det gamle testament, og hvorfor da Jesus bruker det uttrykket til å beskrive seg selv i evangeliene. Men for å kunne forstå uttrykket menneskesønnen, så skal vi ta en litt sånn tilbakeblikk i profetiene i den gamle testament. Jeg kommer ikke til å bruke mye tid på dette her, denne profetien her i Daniel 7, for jeg tror nok at Kenneth har faktisk gått gjennom denne profetien med dere tidligere. Men så dette blir bare litt sånn oppfrisking da, og spesielt kommer vi til å legge vekt på uttrykket menneskesønnen som vi finner da i denne profetien. Men i Daniels bok, i det gamle testament, så skriver profeten om en drøm han hadde, en profetisk drøm, hvor han så 4 dyr som kom opp ut av havet. Og dette jo bare en grafisk bilde som dere ser her av disse 4 dyr. Men Bibelen forteller oss at disse dyrene, de symboliserer rikene. Og det blir vi jo fortalt i Daniels bok. Og når man ser på disse 4 dyr, eller de 4 rikene, så det at den ene kommer opp etter den andre. Det begynner med løven som har 2 vinger, og som har et symbol på Babylon. Og så etter det kommer bjørn med 3 ribbein i munnen sin, og det en symbol på Medo-Persia, det neste riket som skulle komme. Og det fulgt av en leopard med 4 vinger og 4 hoder, som et symbol på Grekeland. Og så til slutt så har du den 4. dyr, som faktisk ikke sammenlignet med noe av dyreliv som vi kjenner til. Det mer en beskrivelse av en drage, og det en symbol på Romerriket. Så du har disse 4 rike som kommer den ene etter den andre. Og ved å sammenligne skriftsted med skriftsted, så finner man jo ut at, og også sammenligne selvfølgelig med historie, så finner man jo ut hvilke rikene de representerer. Men det som jeg har lyst til å fokusere litt mer på i dag, faktisk det som følges, eller det som vi leser om etter disse 4 dyr. Når vi går videre i Daniel 7, så leser vi det følgende i vers 13 og 14, og dere kan enten følge med Bibelen som dere har hjemme, eller så også vers på skjermen her. Og der står det følgende: Han fikk herskermakt, ære og rike, så alle folk og nasjoner og tungemål skal tjene ham. Hans herskermakt en evig makt som ikke skal forgå. Hans rike går aldri til grunne. Og jeg merker til, det så interessant, for dette kommer jo rett etter det 4. dyret. Så du har liksom disse nasjoner som framstilt her i profetien, og rett etterpå så har du menneskesønnen som beskrivet. Og uttrykket menneskesønnen, som sagt, det en referanse til Jesus, og den forekommer 81 ganger i det greske nye testamentlige evangeliene. Så det mer enn noe annet at Jesus bruker det uttrykket, spesielt det uttrykket, til å beskrive seg selv. Men det jeg tenkte å gjøre å vise dere noen vers her, hvor Jesus bruker uttrykket menneskesønnen, og la merke til hvordan han anvender denne titlen. Han sier i Matteus 8:20, menneskesønnen har ikke noe han kan hvile hodet på. Og bare tenk på dette i lyset av disse dyrene, ikke sant? Du har Babylon, Medo-Persia, Grekeland, Romerriket, og så kommer menneskesønnen. Og Jesu rike står i kontrast med alle disse jordiske rikene. Og han sier, ja, menneskesønnen har ikke noe sted å hvile hodet på. Hvis du tenker på kongen av Babylon, ja, han hadde jo en stor palass, og du tenker på Medo-Persia, Darius, han hadde et stort palass, og Grekeland regjerte jo den da kjente verden, og Romerriket var mektig. Men her, i kontrast til alle disse jordiske rikene, så sier Jesus, når jeg kommer inn i denne verden, menneskesønnen, så har jeg ikke noe sted å hvile hodet på. Han hadde ikke noe jordisk rikdom. Matteus 9, vers 6, så sier han, menneskesønnen har makt
på jorda. Ok, så det en makt som menneskesønnen har, men hva slags makt det egentlig i kontrast til disse jordiske makter? For disse jordiske makter, de hadde jo makt over stor hær, over regjeringen, politikken, ble liksom, det var en maktsenter som bestemte over hele riket. Men her sier Jesus, menneskesønnen har også makt, men så beskriver han en helt annen slags makt. Han sier, makt på jorden til å tilgi synder. Og dette jo sånn, ikke noe tilfeldighet at Jesus sammenligner kongerikene her på jorden med den kongeriket som han opprettet. Han sier i Markus 8, vers 31, menneskesønnen må lide mye. Han skal bli slått ihjel, og 3 dager etter skal han stå opp. Så det selvfølgelig en henvisning til Jesus korsfestelse og oppstandelse. Så står det i Markus 9:9, menneskesønnen var stått opp fra de døde. Lukas 6:5, menneskesønnen herre over sabbaten. Lukas 7:34, menneskesønnen kommet. Han spiser og drikker, og dere sier, se, for en storhet og vindrikke, venn med tollere og syndere. Det hele tiden en interessant måte at Jesus beskriver menneskesønnen på. Han herre, men han herre over sabbaten. Han har kommet, men han har stått opp for de døde, så han har makt og autoritet, men ikke som disse andre kongene. Han har faktisk makt over døden. Og han ikke sånn konge som holder seg bare ved fin selskap, som det står i Lukas 7:34. Han med de som utkast, med de som marginalisert i samfunn. Det de som han rundt og ønsker å nå ut til. Johannes 3:14 så står det, og slik Moses løftet opp slangen i ørkenen, slik må menneskesønnen bli løftet opp. Og det en henvisning til korsfestelse. Johannes 5, 26 og 27. For slik far har liv i seg selv, har han også gitt sønnen og har liv i seg selv. Og han har gitt ham myndighet til å holde dom, fordi han menneskesønn. Så det menneskesønnen som har myndighet, men hva slags myndighet eller autoritet har han? Det til å holde dom. Og her det snakk om den siste dommen. Og igjen dette interessant i sammenligning med alle disse andre rikene eller dyrene. Babylon trodde at de hadde den siste dom, og det tenkte med Persia, Grekenland og Rom også. De hadde myndighet, autoritet og dom, men ingenting i forhold til menneskesønnen som skulle komme. Menneskesønnen skulle opprette en annen slags rike, og i det riket som Jesus opprettet, så det også makt, men det på en helt annen plan. Det makt til å tilgi synd. Det autoritet og myndighet til å holde dom, den siste dommen. Og når vi overgir oss selv til Jesus som menneskesønnen, så det jo en fantastisk framtid som vi kan se frem til, hvor han skal gjenskape alt, hvor det ikke blir en verden full med krig og terror og død, men et rike hvor det finnes ikke noe mer smerte, som det står i de siste kapitler i Bibelen. Så i det vi utforsker her sammen, uttrykker menneskesønnen, så ser vi faktisk at Jesus brukte det til å beskrive hans rike, og hva slags kongen han egentlig var. Menneskesønnen et uttrykk som man bare finner en gang i den gamle testament, og det faktisk i Daniel kapittel 7, det som vi har sett på nå. Det ikke noen andre steder i den gamle testament hvor du finner uttrykket menneskesønnen. Så det fascinerende å se at Jesus, han velger den ene uttrykk fra Daniel 7, mer enn noe annet til å beskrive seg selv gjennom evangeliene. Som sagt, 81 ganger. Og så må vi virkelig spørre, hvorfor bruker Jesus det uttrykket menneskesønnen? Og jeg tror det virkelig det at han ønsker å gjøre her, og å vise at hans rike en helt annet rike. Babylon og Persia og Grekenland og Rom ingenting å sammenligne med det Jesus kommer til å vise. Og han ber oss å være en del av hans rike. Og det sånn, det kan du kalle på en måte en opp-ned-rike.
Her det at kongen faktisk en tjener. Jesus tjente oss, og myndighet og makt og autoritet på en helt annen måte. Og dette her handler om et rike hvor Guds kjærlighet og Guds karakter åpenbart for absolutt alle. Og selvfølgelig den største åpenbaring av Guds kjærlighet, det jo gjennom at menneskesønnen døde på korset. Selve uttrykket menneskesønnen også interessant fordi han identifiserer seg selv med oss som menneskene. Sønn av menneske. Så selv om det Guds sønn, selv om Jesus vært gjennom all evighet, og han skaperen, så har han gitt seg selv til denne verden, og ble født som en av oss. Og derfor en veldig god navn for han menneskesønnen. Han har knyttet seg til menneskene. Han har identifisert seg med menneskene. Et vers som jeg synes uttrykker dette veldig vakkert, det med at Jesus identifiserer seg selv med oss, det Hebreerne 4, og vers 14-16. Og la merke til hva som står her. Det står, siden vi har en stor øverste prest, som har gått inn gjennom himmelene, Jesus, Guds sønn, så la oss holde fast ved bekjennelsen. For vi har ikke en øverste prest som ikke kan lide med oss i vår svakhet, men en som har prøvet i alt på samme måte som vi, men uten synd. La oss derfor frimodig tre fram for nådens trone, så vi kan finne barmhjertighet og finne nåde som gir hjelp i rette tid. Og liksom den frimodighet til å komme fram for Gud, det får vi på grunn av at Jesus ble som en av oss. Og som det står så vakkert beskrevet her, at han forstår det vi går gjennom. Han har vært der hvor vi har vært. Han har vært et menneske. Han har lidd som vi lider. Og han forstår hva det betyr å være et menneske, og alt det innebefatter og sånn. Og det derfor at vi kan komme fram for han med frimodighet. Vi kommer ikke fram til en som bare en Gud, men vi kommer fram til en som har vært et menneske. Og det uttrykket menneskesønnen veldig verdifullt for oss i det vi forstår bedre hvem Jesus og hva slags rike han kom til å vise på denne jorda. Men så har jeg også lyst til å bruke litt tid med dere i dag til å tenke over uttrykket Guds sønn. Så nå har vi sett på uttrykket menneskesønnen, som da kommer fra Daniel kapittel 7, som Jesus bruker i evangeliene. Men så jo Jesus også kalt for Guds sønn. Og jeg tror egentlig dette blir en veldig interessant og spennende tema for oss å ta fatt på her. Fordi det ofte misforstått det uttrykket Guds sønn. Vi tenker veldig sånn, vi har sånn veldig sånn gresk tankegang, og gresk filosofi og tankegang jo dette med, ofte så tenker vi sånn på hvem som kommer først og hvem som kommer etter. Og så når vi tenker på Guds sønn, så tenker vi, ok, Gud var først, og så kommer sønnen Jesus etterpå. Men egentlig dette uttrykket med Guds sønn har ikke så mye med tid å si, det har mye mer med pakt, en pakt og et løfte å si. Og det har jeg lyst til å vise dere gjennom noen skriftsteder her som vi skal se på sammen. Vi begynner med Johannes 3,16, kanskje det mest kjente vers i Bibelen, som sier, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enebårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Det jo evangeliet i en nøtteskall. Og så leser vi her at Gud elsket verden, at han ga sin sønn. Og så får vi jo et bilde, ikke sant? For de av dere som foreldre, så tenker man også, ja, ok, vi her først, og så kommer sønnen eller datteren etterpå. Vi tenker på kronologi her. Men egentlig, her det mye mer som åpenbart enn det vi tenker når vi leser dette. Og derfor har jeg lyst til å ta dere tilbake til det aller første løftet i Bibelen om Guds sønn som skulle komme inn i verden, eller Messias som skulle komme. Og så skal vi ta en liten reise her, og se om vi kan forstå dette litt bedre, det uttrykket Guds sønn. Så i første Mosebok, kapittel 3 og vers 15, så leser vi det følgende.
jeg vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, mellom din ett og hennes ett. Den skal ramme ditt hode, men du skal ramme dens hæl. Og det var jo rett etter, vi leste jo denne verset også for en uke siden, når vi snakket om den konflikt mellom godt og ondt, og hvordan den begynte der i Edens hage. Mennesker hadde spist av det forbudte frukt, og så kommer Jesus eller Gud inn i hagen og sier til slangen, jeg vil sette fiendskap mellom deg, det er slangen, og kvinnen. Og kvinnen, det er et symbol faktisk gjennom Bibelen av Guds folk eller Guds menighet. Så ut av kvinnen, ut av Guds folk eller menighet, skulle komme den lovete ett, den lovete sønn, Guds sønn, som da skulle knuse hodet til slangen, som skulle seire over den onde. Du kan bare tenke deg at hvis du var i Edens hage, hvis du var Adam eller Eva, og hadde fått det løftet der i 1. Mose 3,15, så hadde du kanskje trodd at din sønn skulle oppfylge denne løftet. Og det i konteksten av Bibelen så kommer det litt fram at Adam og Eva faktisk trodde at den aller første barn som de fikk, aller første sønn som de fikk, var et svar på det løftet som de hadde fått da, at det skulle komme en som skulle knuse slangens hode. Adam og Eva hadde et barn, en sønn, som de kalte for Kain. Og Kain, betydningen av navn jo litt interessant i det gamle testamentet, eller gjennom Bibelen egentlig, også i det nye testamentet. Kain betyr, på engelsk hadde man sagt the man, eller mannen, som bestemt form, at det han har kommet, han skal gjøre det. Så de tenkte, Kain, mannen har kommet. Og så dere som litt kjent med historien i Bibelen, vet jo hva som skjedde med Kain. Kain var jo ikke mannen som skulle oppfylle løften. Og tvers imot, så var jo Kain den aller første drapsmann i historien som vi har av menneskeheten. Kain mordret eller drepte broren sin Abel. Og du kan lese den historien i 1. Mosebok kapittel 4. Han kom med et offer foran Gud, ikke som Gud hadde befalt dem å gjøre. Abel kom også med en offer, men han gjorde slik Gud hadde befalt, og Gud hadde velbehag i Abels offer, og kunne ikke akseptere Kains offer, og Kain ble så sint at han tok livet av broren sin Abel. Så bare tenk på dette her, at Adam og Eva har barn, og de har alle forventninger at det løftet som de har fått skal nå gå i oppfyllelse, men det skjer jo ikke. I stedet for at Kain en oppfyllelse av løftet, så det mye sorg som han bringer inn i verden gjennom det han gjorde med broren sin, med Abel. Men så går historien videre, og bare 12 kapitler inn i det første Mosebok, så leser man om Abraham. Og Abraham jo en veldig sentral figur i det gamle testament. Faktisk det mange kapitler som handler om hans liv, men han også senere ofte nevnt, både i det gamle testament og det nye testament, når de skulle referere til begynnelse av jødefolket eller israelsfolket, så refererte de til Abraham som troens far. Og Abraham, som dere kanskje husker fra historien, hadde ikke noe barn. Og han og kona hans, Sara, ble eldre og eldre, og de hadde fått et løfte. Og løftet var at slekten dem skulle være som stjernene på himmelen. Men det så ikke ut til at dette skulle skje, og de fikk ikke noe barn. Og år etter år gikk forbi. Og så det jo den episode hvor Sara foreslår at Abraham skal ha et barn med tjenestekvinne hennes Hagar, og så har han et barn med Hagar, og de kaller han for Ishmael. Men så kommer Gud tilbake med løftet til Abraham og Sara, de skal ha et barn. Og til slutt, etter mange år, så får de et barn som de kaller for Isak. Og igjen, så når du leser dette, så det sånn forventning der at nå har barnet kommet, nå har den lovete kommet, den lovete ett kommet som de hørte om som forfedre hadde hørt om i Edens hage. Men det var ikke Isak som var Messias. Isak var jo bare
i linje, i denne slektslinje som skulle lede fram til slutt til Jesus. Og historien går videre. Isak har jo tvillinggutter, Esau og Jakob, og slektslinje, den utvalgte slektslinje, gikk videre gjennom Jakob, og det en litt interessant historie, for Jakob, han får et nytt navn av Gud, og det Israel, og Jakob hadde 12 sønner, som senere ble til de 12 stammer, som vi kjent med. Israels folk hadde 12 stammer. Men historien fortsetter år etter år, år etter år. Og så det jo, som du kan lese i andre Mosebok, at Guds folk kommer inn i Egypt, og de blir slaver i Egypt. Og så det at Moses ble kalt til å føre dem ut av Egypt. Og la merke til hvordan han omtaler Israels folk når han ber farao om å slippe dem fri. Andre Mosebok 4, vers 22 og 23, så står det, du skal si til farao, det faktisk Gud som sier dette til Moses, han sier, du skal si til farao, som Moses skal si til farao. Så sier Herren, Israel min førstefødte sønn. Førstefødte sønn. Jeg sier til deg, la min sønn dra, så han kan tilbe meg. Så når Gud snakker om Israels folk, så snakker han om Israels folk som en førstefødte sønn. Og det liksom relevant å tenke på når man studerer dette her med Guds sønn, Guds enebårne sønn, eller førstefødte sønn. Når vi tenker om Jesus som Guds sønn, så også Israel kalt for Guds sønn i den gamle testament. Og snart så skal vi se betydning av dette, som utrolig interessant faktisk. I boken Hosea så skrev profeten Hosea det følgende om Israel. Det står, da Israel var ung, fikk jeg ham kjær, fra Egypt kalte jeg min sønn. Når Hosea senere skrev dette, så jo dette en beskrivelse av Israels folk som ble kalt ut av Egypt. Og Israels folk som også omtalt som Guds sønn, eller førstefødte sønn. Men senere, når vi kommer til det nye testament, og når vi kommer til selve oppfyllelse av løftet, og Jesus ble født, og Jesus jo det barnet som beskrevet der helt tilbake i Edens hage, når de ser at fra kvinnens ett skulle det komme en som skulle knuse slangens hode, så jo dette en beskrivelse på Jesus som til slutt kom, men det tok jo 4000 år. Men etter 4000 år så kommer Jesus. Og alt det Jesus går gjennom jo egentlig en interessant gjentagelse av Israels historie. Så du har historie av Guds folk, Israel i det gamle testament, og så har du historie av Jesus i det nye testament. Men jeg må bare gjøre dere oppmerksom på her, hvordan Jesus på en måte gjentar historien av Israels folket. Og vi leser her fra Matteus kapittel 2, vers 13 og 15. Da står det, da de var dratt bort, viste Herrens engel seg for Josef i en drøm og sa, stå opp, ta med deg barnet og barnets mor, og flykt til Egypt, og bli der til jeg sier fra, for Herodes kommer til å lete etter barnet for å drepe det. Han sto da opp, tok barnet og moren med seg, og dro samme natt av sted til Egypt. Der ble han til Herodes var død. Slik skulle det ordet oppfylles som Herren har talt gjennom profeten. Fra Egypt kalte jeg min sønn. Så la merke til dette, at når Matteus skriver om Jesus' erfaring som et barn som ble tatt av foreldre til Egypt og så kom ut av Egypt, så siterer han Hosea kapittel 11 vers 1 i det Jesus kommer ut av Egypt. Men først hadde jo Hosea brukt det som en beskrivelse av Israels folk som hadde kommet ut av Egypt. Så her det en gjentagelse av historien, men nå det at Jesus den nye Israel. Han gjenopplever det som Israel har opplevd, men han sier faktisk der hvor Israel ikke opplevde seier. Det bare en ting som litt interessant, at i den gamle testament så har du en som ble kalt Josef, som var
en av Jakobs sønner. Og hvis du husker historien, så var jo gjennom en drøm som Josef hadde, så ble Guds folk ledet inn i Egypt, og senere kom de ut av Egypt. I det nye testament har man også en mann ved navn av Josef, en annen Josef her, som var faren til Jesus, som var gift med Maria. Og han får også en drøm som leder han i Egypt, og så kommer han også ut av Egypt med Jesus. Så det noe litt sånn spill her som interessant å la merke til, som har litt å si med hvem Jesus og hva han kom for å gjøre. La merke til hvordan Jesus gjentar Israels historie. Det var drømmer som ledet til Egypt. De ble kalt ut av Egypt. I den gammeltestamentiske historie, så i det de kommer ut av Egypt, så måtte Israels folk gå gjennom vannet. Rødehavet åpnet seg. Interessant at i Matteus evangeliet, i kapittel 2, så leser man om Jesus som kom ut av Egypt som barn. Og i det neste kapittel, for vi vet jo ikke mye om hans oppvekst, men i det neste kapittel, Matteus kapittel 3, så leser man om hvordan Jesus ble døpt i Jordans elv, og hvordan han gikk gjennom vannet. Og så etterpå, når Israels folk gikk gjennom Rødehavet, så var de i forhold, når man leser historien i det gamle testament, så står det at de var 40 år i ødemarken før de gikk inn i det lovete land. I Matteus evangeliet, etter Jesus har kommet ut av vannet, Jordans elv, så står det at han går inn i ødemarken for 40 dager. 40 dager. Og igjen, dette ikke noe tilfeldighet at Jesus gjentar Israels historie. Han viser at han den sønnen som var profetert, som skulle komme. Første sønnen, førstefødte sønnen, var et betegnelse som ble brukt for Israel, men her den sanne førstefødte sønnen kommet til jorda. Han siterte jo fra 5. Mosebok når han ble fristet i ødemarken, og der hvor Israelsfolket sviktet, så var det at Jesus seiret. Og helt i begynnelsen av det nye testamentet, den aller første vers i Matteus evangelium, kapittel 1 og vers 1, så står det, dette ettertavlen til Jesus Kristus, Davids sønn og Abrahams sønn. Så i det vi på en måte prøver her å se hvem Jesus gjennom Bibelen, så vises jo at han har jo en slektstavle, akkurat som vi alle har, en ettertavle. Og Jesus, han jo kommet fra Abraham og Davids linje. Og på den måten han menneskesønnen. Men så åpenbarer Bibelen samtidig i Johannes evangelien at han var mer enn bare menneskesønnen. Han var i slekt med Abraham og David, men det var noe guddommelig rundt hans fødsel også. Og derfor liker jeg at vi har faktisk 4 evangelier, for Matteus evangeliet fokuserer på Jesus som menneskesønnen, og også hvordan han var en oppfyllelse av Israel, den sanne Israel som skulle komme. Men når vi går til Johannes evangelium og kapittel 1 og vers 1-4, så beskrives det her Jesus guddommelig identitet. Og jeg leser her fra vers 1-4. I begynnelsen var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Alt blitt til ved ham. Uten ham ikke noe blitt til. Det som ble til i ham var liv, og livet var menneskenes lys. Så her får vi vite at Jesus har faktisk alltid vært sammen med Faderen. Han beskrevet som ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Så Jesus har faktisk ingen begynnelse. Og når vi hører liksom uttrykket Guds sønn, så tenker vi liksom kronologi, og så tenker vi liksom, ok, sønnen kommer etter Faderen, så kanskje Jesus på et eller annet tidspunkt skapt eller født. Men Bibelen faktisk åpenbarer at Jesus ordet, og ordet har alltid vært hos Gud, og det faktisk, Jesus del av guddommen. Han ikke noen begynnelse. Så
det å kunne forstå uttrykket Guds sønn, det må bety noe annet enn bare kronologi, eller det må bety noe annet enn at Jesus kom etter Faderen, at han ble født eller skapt av Faderen. Det betyr faktisk noe helt annet. Og i det vi studerer disse versene, så finner vi fort ut at dette har mye mer med løfte og pakt og avstamning å gjøre. Og dette er mye mer av en hebraisk tankegang, fordi den greske tankegang, gresk filosofi, og selvfølgelig verden er jo, den vestlige verden er spesielt påvirket av gresk filosofi, da tenker man veldig mye på tid, opprinnelse og substans. Mens den hebraiske tankegang er mye mer opptatt av avstamning, løfte og pakt. Og derfor uttrykket Guds sønn har faktisk ikke noe å gjøre med tid, opprinnelse og substans, men har alt å gjøre med avstamning, løfte og pakt. Det er det som det blir kommunisert gjennom å si sønn, Guds sønn. Jeg skal ta dere med til et vers her som åpenbarer dette videre. I salme, den andre salme, og vers 7, så dette faktisk en messiansk salme om Messias som skulle komme. Og så står det følgende: Jeg vil kunngjøre det Herren har fastsatt. Han sa til meg, du er min sønn. La merke til dette her. Jeg har født deg i dag. Og igjen, hva menes dette? Disse hebraiske skrifter, hva betyr det når det står i dag har jeg født deg? Du er min sønn, i dag har jeg født deg. Faktisk så trenger vi ikke selv å finne på hva dette betyr, for Bibelen forteller oss. Fordi i Det nye testament så denne versen her fra Salme 2,7 faktisk sitert i en viss kontekst. La merke til hvordan i Det nye testament, i Apostels gjerninger, som skrevet av Lukas, som også skrev evangeliet Lukas, la merke til hvordan han tar dette uttrykket fra den andre salme, og bruker det i en kontekst som hjelper oss å kunne forstå hva det betyr med uttrykket Guds sønn som født. Han sier det følgende. Apostels gjerninger 13, vers 32-34. Og nå forkynner vi det gode budskapet for dere, at det løftet som ble gitt til fedre, det har Gud oppfylt for oss som barnet deres. Så her kommer oppfyllelse av det løftet som de har ventet på gjennom mange, mange år. Og når ble det oppfylt? La merke til dette her. Da han reiste opp Jesus. Slik står det også skrevet i det andre salmet, så her siterer han salme 2. Du er min sønn, jeg har født deg i dag. Og la merke til hvordan han interpreterer dette nå. Men at han reiste han opp fra de døde, så han aldri skulle gå til grunnen. Det var han sagt slik. Jeg vil la dere få løftene til David, de som står, nå ser jeg ikke den siste som står her, for det står i veien liksom, de som står for et eller annet. Jeg ser det ikke på grunn av det noe foran skjermen her. Men dere ser versene her, at det så fantastisk, fordi Apostels gjerninger, Lukas, bruker uttrykket førstefødte til å anvende det til Jesus oppstandelse. Så Jesus oppstandelse den måte som Jesus har seiret på og vist hvem at han Messias, og at han den lovede som skulle komme og knuse slangens hode. Det ble vist gjennom hans død og oppstandelse. Og derfor har Gud alltid hatt, eller Jesus har alltid hatt titlen Guds sønn. Det hadde han til og med før han kom til denne verden. Og det var en titel som han barte, som skulle vise hva han skulle gjøre. Og i etterkant så det en tilbakeblikk til hva han har gjort. Han Guds sønn fordi han har stått opp fra de døde. Han Guds sønn fordi han har seiret over den ånde. Han Guds sønn fordi han har knust slangens hode. Han Guds sønn fordi han den utvalgte frelser. Ikke fordi han nødvendigvis kronologisk var født eller skapt av Gud. Jeg håper dere med i denne studien her, hvordan Bibelen viser oss denne uttrykket Guds sønn, og hva det egentlig betyr.
Jesus har både menneskesønnen, fordi han identifiserer seg med oss, og han viser oss en annet rike, men han er også Guds sønn, siden han har seiret over den onde. Uttrykket den ene barnet refererer til den lovete Messias, seier på korset og hans oppstandelse. Og i det vi kommer til slutten av denne presentasjonen, så ønsker jeg at vi skal se på et vers her i Romerbrev kapittel 8, som viser oss hvordan dette, hva betyr dette praktisk for oss i dag, at Jesus er menneskesønnen og Guds sønn? Fordi han har seiret, ja, og han har blitt som en av oss, ja, men hvordan påvirker det vår relasjon til Gud? Og la merke til Romerbrev kapittel 8, dette er en veldig vakkert vers. Det står det følgende, i vers 14-17. Alle som drives av Guds ånd er Guds barn. Dere har ikke fått den ånden som slavene her, så dere igjen skulle være redde. Nei, dere har fått ånden som gir rett til å være Guds barn. Den som gjør at vi roper, Abba, far. Ånden selv vitner sammen med vår ånd om at vi er Guds barn. Men er vi barn, er vi også arvinger. Vi er Guds arvinger og Kristi medarvinger, så sant vi lider med ham, så vi også skal få del i herligheten sammen med ham. Jesus, han er Guds sønn, og han identifiserer seg med oss som har adopterte sønner og døtre av vår himmelske far. Så tenk på dette her. På den måten så blir Jesus vår bror. Han sier, jeg er Guds sønn, og dere er også sønner og døtre av min himmelske far. Og dette er en måte hvor han knytter oss sammen med seg selv. Han identifiserer seg på de nærmeste bånd. Man kan noen ganger identifisere seg selv med en annen person. Han gir til kjenne at vi tilhører ham. Vi er som en familie i ham. Så dette er ikke bare sånn teori at ok, han het Guds sønn, og teori at han het menneskesønnen. Dette er noe veldig praktisk og veldig relevant for oss i dag. Og jeg håper at gjennom denne korte studien som vi har hatt sammen, at du er oppmuntret og inspirert til å komme nærmere Jesus. Fordi han har identifisert seg selv med deg. Han er menneskesønnen. Han har blitt en av oss. Han forstår det vi går gjennom. Og han er Guds sønn. Han har seiret over den onde. Og han ønsker at du også skal kalles for Guds sønn og Guds døtter. At du skal tilhøre han og hans himmelske far. Så det er min bønn at vi kan erfare Jesus. At vi kan se på han som menneskesønnen og Guds sønn. Og gjennom at vi ser på han, at vi kan bli forvandlet i hans bilde. Skal vi be sammen? Vår himmelske far, jeg vil takke deg for den stund som vi kunne ha sammen i ditt ord. Jeg vil takke deg for de store løftene som du har gitt til oss gjennom ditt ord. Takk, Jesus, at du har vist deg som menneskesønnen og som Guds sønn. Takk at vi kan forstå gjennom ditt ord enda bedre hvem du er og hva du ønsker for oss. Vi ønsker å overlate oss selv i dine hender og be at du må bære oss i dine hender, og at vi kan kjenne at du er nær og du er der ved vår side. Og vi takker og vi oss selv til deg i Jesu navn. Amen.